Hello, gutter. Så hyggelig, ja. Livestream. Yes. Veldig tomt I studio. Det oss tre pluss noen kameramann. Litt spesielt å sitte her, men det veldig hyggelig. Vi har forhåpentligvis noen som ser på. Jeg har kommentarer som jeg kan se etter hvert. Det veldig hyggelig. Ja, Snorre Kjilsaga på bass. Veldig hyggelig å ha deg med. Koselig å være med. Veldig koselig. Og Thomas Galatien på trommer her. Yes, takk, takk. Veldig hyggelig å ha dere med begge to. Skal vi bare fise videre? Vi har diverse låter på repertoaret. Mange gamle, mange feil akkorder, og så får vi se hvordan det går. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way she woos me. I don't want to leave her now. I know I believe in how. Somewhere in a smile she knows that I don't need no other lover. Something in her style it shows me. I don't want to leave her now. You know I believe in how. Yes. Var det Beatles det? Det hyggelig. Se her det masse folk som ser på. Det hyggelig. Thomas Galatien ser på. Ser du? Det må være kona som på. Det må være kona som på din Facebook. På min Facebook. Ikke noe tull på min Facebook, Marianne. Det hyggelig. Ja, du har kommet hele veien fra Kvinesdal, du. Rett og slett for å spille litt. Men ja, jeg har vært veldig. Jeg har kjørt bil. Ikke hils på noen. Vært veldig forsiktig da. Ja, det bra. Altså, jeg tar ikke med meg noe heimat. Nei, sant. Alle heime Kvinnestad som sitter og ser på. Jeg skal ikke ta med meg noe. Jeg skal ikke ta med meg noe, altså. Det veldig bra. Her i studiet har det. Og da tenker jeg først og fremst på dette viruset. Ja, sant.
Taxfri går fint, for det jo utlandet. Okay. Nei, vi har veldig stramme retningslinjer her I studio. 2 meter avstand mellom oss. Og masse sprit. Og, altså ikke til drikking, men til... Håndsprit. Ja, og is og propanol. Det veldig ordentlig opplegg. Den låta vi spilte nå var jo selvfølgelig Something of Beatles, som de fleste kjenner til. Og så skal jeg gjøre nå en låt av James Taylor, som heter nesten det samme. Og det jo litt artig historie, da. For den ble skrevet før George Harrison skrev Something. Men James Taylor ville så gjerne spille en plate på Beatles plateselskap. Apple Records, var det ikke det Jo. Jo, det. Og da kom han med en demo, og da hørte George Harrison sangen her for første gang. Og da tenkte jeg at, kan jeg få låne den første linjen din? Så skal du få platekontrakt, og så var alt greit. Og det fikk han lov til, da. Men James Taylor også har skrevet en låt I, med samme titel, Something in the Way She Moves. Så her kommer den. There's something in the way she moves, or looks my way or calls my name. That seems to leave this troubled world behind. And if I'm feeling down and blue, or troubled by some foolish game, she always seems to make me change my mind. And I feel fine anytime she's around me now. If she's around me now, almost all the time. And if I'm well, you can tell she's been with me now. She's been with me now quite a long, long time. And I feel fine. Every now and then the things I lean on lose their meaning, and I find myself careening into places where I should not let me go. She has the power to go where no one else can find me, and to silently remind me of the happiness and the good times that I know. I just gotta know, isn't what she's got to say, but how she thinks and where she's been. To me the words are nice the way they sound. I like to hear them best that way. It doesn't much matter what they mean, 'cause she says them mostly just to call me. And I feel fine anytime she's around me now. She's around me now almost all the time. And if I'm well, you can tell she's been with me now. She's been with me now quite a long, long time. I feel fine. Hyggelig, det en fin låt. Fin låt det også. Han har en fin låt det han også. James Taylor. Det kommer kanskje en låt til av James Taylor etterpå. Kjenner meg selv rett. Vi skal ta en låt som heter Rocket Man, som Elton John sin låt. Som handler om å være litt isolert nå. Det er jo passer fint I disse tider. Yes. Ja, skulle tro du hadde tenkt på dette her, Lars-Andreas? Nei, altså, det burde jeg egentlig ha planlagt noe, men jeg har ikke det. Da blir det så jovialt. Skal vi se om du har fått noen kommentarer da? Det hjelper ikke mye med 2 meters avstand når det I et lukket sted. Ja, det sant, men det det som reglene, at vi prøver å følge de reglene som regjeringen har satt. Og så lenge vi spriter ned og alt utstyret her desinfisert på ekte. Så det hyggelig. Vi har en som følger med på do. Det veldig fint.
Lykke til. Tusen takk. Altså, til han, ja, på do. Jeg tenkte på... Ja, altså, sant. Lykke til deg, ja. Vi skal gå videre til Rocket Man. Er dere klare, gutter? Ja. She packed my bags last night, pre-flight. 9 a.m. And I'm gonna be high as a kite by then. I miss the earth so much, I miss my wife. It is all lonely out here in space. On such a times fly. I think it's gonna be a long, long time. The touchdown brings me right again to find I'm not the man I think I am at home. Oh, I'm a rocket man, burning out his fuse of people. Mars ain't the kind of place to raise your kids. Oh no, in fact it's cold as hell, and there's no one there to. And all the signs I don't understand. It's just my job 5 days a week. A rocket man, a rocket man. I think it's gonna be a long, long time. The touchdown brings me round again to find I'm not the man I think I am at home. Oh no, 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 I'm a rocket man, burning out his fuse up here Cecilie hilser fra Risør. Det veldig hyggelig. Her det masse kommentarer. Nina og Petter, så hyggelig at dere ser på. Her det ikke måte på. Altså, det hyggelig å se kommentarer underveis. Da. Det ikke måte på. Jeg skal ta en låt på Roadsene. Skal jeg gjøre det? Gjør det. Gjør det, men da får ikke dere være med. Det helt greit. Jeg skal gjøre en låt av Bonnie Raitt.
Vi har en litt historie med Bonnie Raitt, vi i Snorre. Stemmer det? Ja. vi har møtt deg. Ja. Ja, vi har det. Jeg ble jaget fra scenen. Du fikk kyss på kinnet. Ja, det sant. Ja. Det sier litt om oss. Jeg var standhaftig, og du var feig. Stemmer. Ja, vi spilte samme kveld med Adam Douglas i Trondheim. Og da fikk vi prate litt da. Jeg skal høre en av hennes fineste låter, I Can't Make You Love Me. Turn down the lights, turn down the bed, turn down these voices inside my head. Lay down with me, tell me no lies, just hold me close, don't patronize. Don't patronize me, 'cause I can't make you love me if you don't, and you can't make your heart feel something it won't. Here in the dark, in these fires, I will lay down my heart, and I'll feel power, but you won't, no you won't, 'cause I can't make you love me, if you don't. Tusen takk. Hyggelig. Marius og Tormod, se her. Tippe dråpesmitten piket under I Can't Make You Love Me. Det fint. Nydelig. Tusen takk. Det klappes fra Bislett. Det var veldig hyggelig, altså. Og mor ser på. Hei, mamma. Veldig hyggelig. Kan dere si hei til mamma? Hei, mamma. For jeg tipper at mørene deres også ser på. Så jeg håper det. Hvis de har funnet hvis, Sissel det. Kiel ser på, ja, og Mylis, ja. Ja, da var den hyggelig. Spent på teknikken, det var det. Men viljen er der, det er jeg sikker på. Det er jeg sikker på. Vi har jo sånn subtilt
annonsert at det kommer til å være litt sånn overraskelse. Og det er sant. Selv om det er 1. april, så er det sant, altså. Vi har vært så heldige å få med oss en god venninne av oss, som også er en av de fineste sangerne som i hvert fall jeg vet om, og helt sikkert dere også. Ta vel imot Marte Wang! Yeah. Yeah. Hei, Marte! Hei! Kom løpende inn, jeg gleder meg sånn. Har du det fint? Ja, det har jeg. Jeg har jo fått satt og liksom hørt på sånn inni dette rommet da. Aha. Mer enn 2 meter unna. Mer enn 2 meter unna. Ja, det var dritfint. Synssykt fint. Woo! Veldig gøy. Vi skal gjøre noen sanger sammen. Hva skal vi begynne med? Vi skal begynne med en låt av en som heter Beate Lekk, eller Bidi Bell, som også var min sanglærer på musikkhøyskolen, og som fikk meg til å begynne å skrive låter. Så det er jo ganske stort. Og en dritfin låt som heter When My Anger Starts to Cry. I'm sorry.
så fint, Marte. Tusen takk, jeg liker meg det. Jeg ble litt sånn nervøs, jeg. Er det det? Ja, litt. Ja. Ja, men det er jo bare liksom å spille sammen med veldig, uvant, men veldig deilig setting også. Å sitte og bare og kunne høre på god lyd og spille med hverandre. Liksom, det er så rart å stå foran dere. Altså. Ja, sant. Yes. Vi skal fortsette med en låt til, tror jeg. Ja, vi skal det. Skal vi gjøre det med en gang? Det er også Beatles. Altså, vi har jo noen gjengangere her i kveld. Det har vi. Beatles og James Taylor. De skal få to låter hver. Og denne låta her har vi gjort et par ganger før. Mm-hmm. Men aldri før klokka tre på natta. Nei. Nei, det er helt sant. Det er sant. Ja, jeg har spilt den på et par nachspiel. Ja. Mm-hmm. Skal vi gjøre den nå i levende live? Ja, ja. Vi prøver. Jeg pleier liksom vanligvis å sitte liksom med... Ja, sitte ved siden av her. Ja. Jeg har gjort den med, under midnattssol i Kjøllefjord. Det var fint. Ja, det er helt sant. Ok, da kan du starte når du vil. Wednesday morning at 5 o'clock as the day begins. Silently closing her bedroom door, leaving the note that she hoped would say more. She goes downstairs to the kitchen, clutching her handkerchief. Quietly turning the back door key, stepping outside, she is free. She we gave her most of our life is leaving, sacrificed most of our life. Oh, we gave her everything money could. She's buy. Leaving. Father snores as his wife gets into a dressing gown, picks up the letter that's lying there, standing alone at the top of the stairs. She breaks down and cries to her husband, Daddy, our baby's gone. She treated us so thoughtlessly. How could she do this to me? She we never thought of ourselves is leaving, never thought for ourselves. Oh, we struggled hard all our lives together. She's leaving home after living. So many years.
Nydelig. Tusen takk. Tusen takk for meg. Veldig hyggelig at du har lyst til å komme innom og gjøre parlate med oss. Takk. Veldig stas. Da skal jeg nyte resten. Det får du gjøre. Jørgen Almås skriver, skal du ha noe I barn, Ole Martin? Ja, jeg tror de sitter I forskjellige hus, men det jo hyggelig da. Det trivelig. Vi håper at det ikke brytes noen regler mens det ses på konsert. Altså, det utrolig vanskelig å vite hva man skal si når det ikke noen folk I rommet. Vi får bare kjenne litt på magefølelsen og på en måte være hyggelig. Og ja. Ja, jeg synes det veldig hyggelig å spille med dere gutter. Lige måte. Lige måte, ja. Veldig stas. Veldig stas. Veldig hyggelig. Vi går videre. Ja, vi skal gjøre et par låter til. En er det en låt til av James Taylor. La oss ta den med gang, Fire and Rain. Ja. Yesterday morning, let me know you were gone. Susan, the plans they made put an end to you. I walked out this morning and I wrote down this song, but I just can't remember who to send it to. I've seen fire and I've seen rain. Seen sunny days that I thought would never end. I've seen lonely times when I could not find a friend. But I'd always thought that I'd see you again. Won't you look out upon me, Jesus? You gotta help me make a stand. Telephone line talking about things to come, sweet dreams and flying machines and pieces on the ground. Oh, I've seen fire and I've seen rain. I've seen sunny days that I thought would never end. I've seen lonely times when I could not find a friend. But I always thought that I'd see you again.
first thought that I'd seen. Yes. Se her, ja. Hyggelig, altså. Jonas Kilmark Vemøy hilser og sier superfint til gutter og jenter. Dere spiller band med han, ikke? Jo. Ja, sammen med Marte og Markus. Helt riktig. Ja, ja, sant? Hyggelig. Hyggelig, Jonas. Og min søster ser også på, og min niese, som heter Julia. Det veldig, veldig hyggelig. Veldig stas. Vi nærmer oss egentlig slutten. Vi har ikke så mange låter igjen. Vi har bare en, kanskje? Ja. Ja, stort sett en. Kommer han på applausen, det sier. Kommer han på applausen, ja. Før vi skal spille den, så har jeg lyst til å si tusen takk til de som faktisk ansvarlige for dette her. De sitter inne i de forskjellige rommene her. De spredt utover i koronatrygg avstand. Løkka Lyd og Newtone, som da dette, som driver med, hva heter det for, Newtone Sessions. Sammen med AV Productions og Kjetil Tefke på fotografi og Kenneth Tange på lys. Det er jo en nydelig gjeng som sitter og jobber her. Fantastisk. Og det er veldig stas at man får spilt litt og gjort litt i den perioden hvor veldig mange av oss musikere ikke har så mye å gjøre, for alt faller litt fra. Så det kommer mange fine konserter videre her på Newtone Sessions, både til helgen på fredag, tror jeg det er en konsert allerede, og videre. Men det er også, hvis det er noen som har lyst til å bidra til at dette Newtone Sessions går rundt, og kan bidra til at vi kan få litt penger i bransjen, selv om den bransjen egentlig er brakk, så er det hyggelig, men det er ikke noe krav. Det er bare hyggelig hvis dere har lyst til å gi litt, men det vi har sett på er veldig hyggelig. Skal vi se om du har noen siste konserter, kommentarer. Kan vi gjøre dette ukentlig, spør Carl Museus. Det er veldig hyggelig. Det du pendler, du, Thomas. Ja, ja, ja. Thomas pendler. Det er fint. Ja. Vi kan ha Skype-sessions. Ja, det er veldig hyggelig. Takk skal du ha, Karen. Det er veldig hyggelig. Og Kjell Arne sitter her og ser på. Det er veldig hyggelig. Håper det går bra med dere. Marte Wang ser på, sier Lars Støvland. Lars Støvland er også en av Primus-motorene her. Tusen takk til Lars, han som spurte meg om jeg hadde lyst til å være med. Og sitter Marte Wang og ser på, inne i hjørnet her borte. Det synes jeg veldig gøy. Kjempebra. Nei, vi skal ta vår siste låt, skal vi ikke det? Det er en låt av en av de fineste låtskriverne vi har, Joni Mitchell, Both Sides Now. Rose and flows of angel hair and ice cream castles in the air, feather canyons everywhere. I looked at the clouds that way, but now they only block the sun. The rain and snow on everyone. So many things I would have done. The clouds got in my way. I looked at clouds from both sides now, from up and down and still somehow. It's clouds, illusions I recall. I really don't know clouds at all. Moons and jewels and Ferris wheels, dizzy dancing away there.
that you feel as every fairy tale comes real. I've looked at love that way, but now it's just another show. You leave them laughing. Give yourself away. Oh, I looked at love from both sides now, from give and take, and still somehow it's love's illusions I recall. I really don't know love. Tusen takk, Marte. Og så, mine gutter, tusen takk for at dere var med på dette her. Veldig, veldig gøy. Thomas Galatien og Snorre Kjelsaga. Det en nydelig gjeng å spille med. Skal vi se om det klappes. Og så hyggelig. En sang til. Mer, mer, mer. Skal vi Lars Støvland? Mammaen til Raimond. Raimond sitter her og gjør monitorlyden vår. Mammaen til Raimond kommer litt sent inn i konsertlokalet og requester en til. Dessuten bor hun i Danmark. Ai, ai, ai. Da skal vi ha ekstra nummer da. Hva skal vi gjøre til ekstra nummer da? Du må ta en du. Ta en jeg kan? Ta en du, ja. Jeg skal ta en... beklager, det blir James Taylor-aften altså. Kjør! Han fortjener det, og du fortjener det. Hva er vel da, fordi du fortjener det? Nei, hva er det? Ja, det et eller annet sånt. Ja. Da blir det en til en av de andre fine låtene du har skrevet. Ja. Det blir siste for kveld. Takk, alle sammen. Well, the sun is surely sinking down, and the moon is slowly rising.
So this old world still be spinning round, and I still love you. So close your eyes. You can close your eyes. It's all right. I don't know no love songs, and I can't sing the blues anymore, but I can sing the song, and you can sing the song when I'm gone. Now it won't be long. Gonna have a good time, and nobody's gonna take that time away, 'cause you can stay as long as you like. So close your eyes. You can close your eyes. It's alright. I don't know no love songs, and I can't sing the blues anymore, but I can sing this song, and you can sing this song when I'm sun is surely sinking down, and the moon is slowly rising. So this whole world must still be spinning round, and I still Tusen, tusen takk alle sammen. Takk for alle dere som så på. Veldig hyggelig. Hei, Hanna så det på først nå. Min samboer så ikke på før nå. Det veldig gøy. Tusen takk. Ha det bra alle sammen.